Det er en herlig dag for fiske, og i dag har vi fått med oss salgssjefen ut på tur. Vi skal ut etter sjøørret. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Sjøørreten finnes langs hele norskekysten, og mange steder kan den fiskes hele året igjennom. Genetisk sett er sjøørret og vanlig ørret samme art, men som navnet tilsier, tilbringer sjøørreten mesteparten av livet i sjøen. Om sommeren og høsten foretar likevel en god del av sjøørretbestanden gytevandringer opp i ferskvann. Vinteren bruker sjøørreten derimot på å feite seg opp igjen i sjøen, og ofte er det på litt ruskete vinterdager du kan ha hatt mest suksess med stangen. Det er vinter ute, vi er i januar måned, og da er det klart og fint i sjøen. Når vi nå skal ut og fiske etter sjøørret, så bruker vi disse slukene her. De heter Søvik Auren. De kommer i 14 og 18 gram. Denne fargen som vi skal fiske med i dag, den heter Rød Kobber Pearl. Den er trefarget, og kobberfarget på baksiden. Sjøørreten jakter veldig mye med synet. En rask jeger som vanligvis beveger seg høyt i vannflaten. Da er gode kontraster på slukene veldig viktig. Her har vi en relativt mørk rygg mot en lys buk. Det funker veldig bra, spesielt nå når det er klart. Som vi ser av disse slukene, så har vi en med trevelkrok og en med singelkrok. Slukene leveres med veldig gode treblekroker, men mange sjøørretfiskere de liker å bytte ut treblen med en enkelkrok. Enkelkroken har flere fordeler. Han kroker vanligvis like godt. Fisken har ikke mulighet til å bruke de andre krokene som brekkstang. I tillegg så er han veldig grei når en fisker på plasser der det er mye vegetasjon. Fisker han i tillegg med barn, så er det jo en klar fordel at det bare er en krok å forholde seg til, kontra tre. Det er ikke gøy å måtte reise på legevakten. Da blir det antagelig ikke noen neste fisketur med ungene. Når vi i dag skal ut og fiske sjøørret, så bruker vi relativt lett utstyr. Det er karbonstenger i 9-10 fot. Dette tilfellet er en 9 fots Arctic Trout, som har kastevekter opp til 22 gram. Det håndterer jo stort sett det som brukes av sluker til dette fisket. Arctic Trout er jo en stang som har veldig mye karbon i seg. Det gjør at den er lettkastet og presis. I tillegg har den jo et ringoppsett som er litt spesielt, som heter Microwave. Disse ringene er konstruert sånn at den tar ut mesteparten av den loopen som kommer ut av snella allerede på første stangring. Som igjen gjør at de neste ringene kan være veldig små. Man oppnår veldig presise, lange kast med lett utstyr. Snellen vi bruker er en lett spin snelle, i dette tilfellet en Quick 3 fra Dam. Er vel egentlig på mange måter akkurat det samme som du ville brukt på fjellet etter ørret. Linen i dag er tynn multifilament, nye Compact 8 Arctic Trout. Tynne dimensjoner. I enden av snøret har vi knytt på en fortom som er 0,26 Extreme monofil sene. Og så en liten snapsvirvel helt ytterst, med en god, stor bøyle som sørger for at agnet kan bevege seg godt. Ja, nå mistet jeg nettopp en flott sjøørret. Sikkert i hvert fall kiloen. Hoppet en meter, kastet sluket. Det er sånn som skjer, en del av gamet. Sjøørretfisken jevnt over, det er vanskelig å bli klok på. Du har noen tommefingerregler, men det er ingen fasit. Ting kan forandre seg veldig, og det kan ha med høytrykk, vær, flo, strøm, alt sånn som dette å gjøre. Ofte er det ikke så mye som skal til for at det slutter å bite, eller begynner å bite. Utgangspunktet vårt nå når vi fisker etter sjøørret på vinterstid, det er likevel ganske greit. Vi fisker på plasser der det er strender, eller i hvert fall
sand og såkalt leopardbunn, altså sand med innslag av tare og tang og stein. Det er sånne plasser der sjøørreten jakter. På denne årstiden så spiser de mye tanglopper, mye strandreker, småfisk, kutlinger, stingsel, den slags. De litt større fiskene, de går også og jakter på sild og brisling og tobis. De litt større fiskene, de finner en ofte ytterst der som marbakken knekker ned mot litt dypere vann. Går de patruljerer på noen meters dyp, og så skyter de ofte inn og tar fisk på litt grunnere. Her som vi fisker nå, så er det klart best å fiske på fjerde sjø, men nå er det full flo. Det vil si at en har størst sjanse til å få fisk nesten med en gang sluken lander, er da en fisker mest effektiv. På fjerde sjø, da får vi fort 10-15 meter mer å fiske på. Da jager også fisken ofte tettere i land. Så vi tar dagen til hjelp, fisker oss fra toppflo og helt ned til fjerde. I dag fisker vi med Søvik Auren, og det er på mange måter en ideell sjørøvsluk. Årsak til det er at det er en skjærsluk som kaster langt og beveger seg godt, også på lite fart. Ofte om vinteren så bruker man jo relativt lite fart. Tåler også høy fart, men største fordelen ligger jo det at den kan fiskes rolig over grunne områder, og det er jo gjerne der vi finner sjøørreten. Søvik Auren er jo også en sluk som vil passe godt til ferskvann, for eksempel til ørretfiske i fjellvann. Når vi sveiver inn en hvilken som helst sluk egentlig, når vi fisker sjøørret, så er det jo viktig med variasjon. Om vinteren så fisker man gjerne litt senere enn om sommeren, men likevel så er det jo variasjon i sveivhastighet som ofte gir utslag. Spinnstopp er viktig. Jeg gikk på en liten ørret her. Ikke den største gutten i gata dette her, altså, men er jo riktig klokk. En liten fisk, men under minstemål. Magermål har de i hvert fall, for de tar store sluker. Men den må ikke. Altid viktig å få fisk, men det går langt større ute her. Vi har sett de vaker, så vi fortsetter. Fritidsfiskere har lov å fiske sjøørret med stang og snøre i sjøen hele året igjennom. Men alt fiske skal skje minimum 100 meter fra munningen til elver eller større bekker. Minstemålet på sjøørreten er 35 cm i hele landet, med unntak av de tre nordligste fylkene våre. Der kan en ta fisk fra 30 cm. I enkelte områder i Ryfylkefjordene, Hardangerfjorden, Sunndal, Tingvollfjord, Surnadal, Halsafjord, Korsnesfjord og Trondheimsfjorden, samt hele sørlige delen av Trøndelag, er fiske etter sjøørret forbudt i tidsrommet 1. mars til 30. april. Da gikk det på en liten fisk her sånn. Vi kan ikke ha størrelsen å gå ut etter, men rette sorten var det. Dog en liten en, godt under minstemål. Det viser i hvert fall at fisken er til stede da. Kroka fint på en krok. Da har vi gått på noe som kjennes ut som en litt bedre fisk her sånn. Kan det bli spennende å se hva det er for noe. Jeg ser det skvæler, så jeg antar at vi snakker sjøørret her. Vi må holde unna moloen her, rett og slett. Ja. Litt vanskelig å føre. Denne gangen. Så fisker jeg med en litt mindre auren, det er 14 grams auren. Vi får se om den også virker. Litt langt ut. Det ser faktisk ut som en bruker på fisk.
mange. Dette er en fisk på godt over 2 kilo, som tok en 14 grams aurønn. Flott, flott sjørett med veldig god kondisjon, ser det ut til. Her kan vi også faktisk se hvordan en Owner S61 enkrok på en sluk sitter perfekt i munnviken. Dette er faktisk en handfiske, og den er egentlig forbausende god kondisjon til å være handfisk på den tida her. Året den har rukket å spise seg opp etter at den gikk ut elva. Dette var sluken som handfisken akkurat tok på. Det er en Søvik Auren i 14 gram. Den er noe mindre enn 18 grammen i overflate, men viser seg å være effektiv den også. De leverer som sagt i 14 og 18 gram i 7 forskjellige farger til sjøørret og ørret. Yes, det er høyre på her. Denne synes det er en veldig fin fisk. Ser jeg nå. Går fisken her ute. Ser ut som en veldig fin sjøørret. Kjører ganske bra brems på han. Kjører tynt flettet snøre. 8 strains. Og så har vi en fortom av 0,25 mono. Det er viktig å la stang og snelle gjøre jobben. Ikke ta den alt for hardt. Hvis den går, så må den få gå. Spesielt når du får fisk til det litt størrelse på. Så tauer den rolig inn. Så la den på en stanglengde. Og en hovet bak. Det der er sånn en sjøørret ser ut. Det var en nydelig fisk. Normalt sett så hadde jeg suttet den her ute igjen. Men en ser hvordan sluken sitter. Han har virkelig inhalert den. Han sitter i hjelene og fisken blør. Da må du nesten ta livet av. Vinterfisk etter sjøørret betyr mye vær, mye kasting og veldig mye sveiving. Men belønningen, den kan også være noen fantastisk flotte fisker. Så kom dere ut med stengene, folkens. Just wasting time of my own. That's no lie. Well, I thought by 50 I'd be doing.